President, jeg fikk et konkret spørsmål fra representanten Grande om hva regjeringen har gjort for å påse at de virksomhetene som staten selv har ansvar for faktisk følger lover og regler. Det er en rekke initiativ som regjeringen har tatt for å bidra til et seriøst arbeidsliv. Vi har blant annet endret lov om offentlige anskaffelser, for å, som både handler om, som jeg nevnte i mitt første eller replikkordvekslingen i stad, om å ta inn lærlinger, men også ansvaret for antall kontraktsledd i offentlig anbud. I tillegg så har denne regjeringen en såkalt felleshøring i alle tildelingsbrevene til underliggende etater og virksomheter i 2018 og 2019 om at de har et særlig ansvar i å følge opp de kontraktene de har inngått, og at de også skal rapportere tilbake på de kontraktene. Det er nettopp et virkemiddel for å sikre at man følger opp de kontraktene som staten inngår. Og så må jeg si, president, jeg reagerer faktisk ganske sterkt på både det representanten Moxnes får seg til å si, og få lov til å stå her og si fra denne talerstolen. Det er en form og et innhold som jeg synes er ganske drøyt, og som jeg også reagerer ganske sterkt på. Denne regjeringen har tatt kampen mot arbeidslivskriminalitet på stort alvor. Vi har inngått tre strategier sammen med partene i arbeidslivet for å få bukt med det som vi mener er et uting i norsk arbeidsliv. Det er felles interesse for alle sammen at vi får luket ut useriøse, og ikke bare useriøse, men også kriminelle aktører som utnytter ansatte, som utkonkurrerer seriøse virksomheter, og som undergraver også skatt og avgift til fellesskapet. Det vi nå ser er at gjennom det arbeidet vi har gjort, vi har flere tilsyn, vi tar flere, flere får pålegg. Det er vanskeligere å være kriminell nå enn det det var tidligere. Jeg sier ikke at det er perfekt og at problemet er løst, men vi ser en betydelig forbedring i resultatene i dette arbeidet. Vi ser at flere forbrukere kjøper tjenester hvitt, og vi får også tilbakemelding fra bedrifter gjennom bedriftsundersøkelser, hvor de sier at de opplever nå at det er vanskeligere å drive useriøst, det er vanskeligere å være kjeltring enn det det var tidligere. Så sier jeg ikke at det ikke er noen som er kjeltringer, eller at det ikke er noen som driver useriøst, for det er det. Men det som representanten Moxnes sier, det er direkte feil, og det fremstår som ren og skjær propaganda, uten rot i virkeligheten, og det synes jeg faktisk er ganske drøyt. Men vi skal fortsette arbeidet, president, med å få enda flere useriøse aktører ut av norsk arbeidsliv. Det er arbeidstakerne tjent med, det er arbeidsgiverne tjent med, men det er også vi som fellesskap tjent med, og jeg er glad for de gode tilbakemeldingene vi får fra både partene i arbeidslivet, men også statlige virksomheter som melder om bedring.